du har mer energi, mer overskudd, og så får du også du får liksom frigjort litt sånn annen energi også, da. Ja. Ja, det veldig sånn stress relief på en måte. Så har mye å tenke på å være stresset, så hjelper det veldig å gå og ta seg en treningsøkt, for da får du får fått ut mye dritt som du har inne. Og hva synes du om det tilbudet Sia Atletica her? Ja, det synes jeg veldig bra. Det billig, og så det flere studier I Oslo. Så ja, jeg liker det veldig godt. Det gjerne på ettermiddagen så blir det litt kaotisk. Da det ofte du kan dulte borti folk, og for det blir litt overfylt, så på ettermiddagen da. Veldig mye folk. Det økte medlemstallet. Flere og flere studenter trener. Har du tanker om hvorfor du flere studenter velger å trene nå enn før? Ja, det kanskje... Det ganske, hva heter det, blitt mye mer flinkere på å reklamere, føler jeg. Det blitt mye mer... Jeg ser I hvert fall sånn treningssenter reklamere overalt, og så det jo sikkert litt det med at det litt mer kroppspress I dagens samfunn, at det også en faktor. Men man må liksom bare koble det ut og bare være I seg selv, liksom. Det. Ja.